Okay, folks. Her er igjen så filmet. Jeg I Trondheim. Jeg vet ikke hvor jeg skulle filme. Hør om jeg bare... Det kanskje ikke så interessant. Håper nå alt som liker filmene som skjer på meg. Det jo kult. Så jeg skal ikke snakke så veldig mye. Jeg skal bare filme. Håper du liker. Enjoy. I hope you're not boring. Det har vært fint om dere kunne sagt hva dere liker, hva jeg kan gjøre. Det jo veldig kult. Så nå skal jeg slutte å kjede ut publikum mitt. Så. Film, ja. Ok. Min telefon hadde ikke fått dødstengt det. Ok. Hagen. Det andre sier nå. Ok. Får han bli snu. Ja vel.
Zo'n hengselspatroon. Birin lai 38 med 12 77 1200-tallet. Herregud, det er jo skikkelig lang siden nå. Gamle hovedbygningen 1243 til 1245. Det er jo skikkelig gammel. Litt surt. Man begynner snart med våtta, du. Det er kaldt. Det er mange ganger bygninger her igjen. Det er jo bra. Det er telefonen også. Kan folk like skitt nå, folk? Her er det. Her og så. Den her er litt nysgjerrig på. Den er barnehage. Typisk. Hospitalløkka, oppført av administralbygning og verksted, Trondheim, Sporvei 1901, 1900-tallet, 1901. Thank you.
Okay, I'm going to come out of the room. Oh, good. Sniff shot is on by. I'm going to come all the way. And the milk hair comes on. Здесь, конечно. Что бы то упал? Все это я хочу мне.
Ah non, c'est une mauvaise fête. Ah oui, qu'à manger, qu'à manger. Manger, on en est. Faisons. C'est un peu de temps. C'est rare d'avoir tout film au sol. Oh, jag fick ta på kameran, jag vet inte om det var kanske om fiskar. Nu är det en fisk. Nu ska jag ut den. Thank you.
blir slå som jeg sa på starten da. Skriv, kommentere, jeg setter pris på. Og subscribe, det også. Så, kjører dere på neste film. Ha det bra da.